Andreas Øksnes, klar for en ny sesong med Vålinga, du? Ja, det ble sånn nå. Det blir spennende det. Hva var det som gjorde at du valgte å fortsette et år til? Det som var at det føltes jo ganske riktig. Følte selv jeg hadde et bra år i fjor, fikk mye tillit, og da valgte jeg å ville bygge på den. Kom jo fra erkerival Storhamar til Vålerenga, men trivdes det året som har vært? Ja, jeg trivdes veldig godt. En bra og fin gruppe. Mange som er glad i å trene, og det er en god base å ha. Mange av de som har signert så langt for kommende sesongen er unge. Du er jo ikke gammel du, men du blir jo en av de som kanskje må være med på bærelaget da. Ja, det er vel første gang nå at jeg er blant de gamle. Men det skal bli moro det og mye ansvar å prøve å lære og kjenne litt på det også. En sesong det er mulig å vokse mye på da. Helt riktig, og det også var jo en ganske viktig del av det. Når jeg skulle velge hvor jeg skulle spille det kommende året. Og så mange av de andre som skal være med videre, så ønsker de å være med inn i en ny arena. Det er kanskje også noe du ser frem til? Ja, jeg valgte å signere ett år nå, men det er jo ikke noe med at jeg ikke har lyst til å være med i en ny hall. Ny hall blir jo veldig spennende og bra for norsk hockey, men i ishall burde komme enda flere. Så det ble Vålinga er en spennende tid i møte. En spennende tid i møtet som kommer, men først en sesong i Furuset Forum. Håper på at publikum tar turen dit sesongen som kommer også? Ja, det håper vi, og vi er jo nødt til å få med folk på kamper. Vi vil jo gjerne ha så god støtte som mulig, så det er bare å komme og støtte oss. Bygge grunnlaget både i lag og supportermessig fram mot ny epoke, da må man jo begynne nå. Det er helt riktig, og vi håper på fulle hus i Forum, og så håper jo alle på fulle hus på Nye Jordal, så da er det bare å begynne nå. Og så håper vi å se at du vokser på isen og koser deg og trives videre i tiden som kommer. Det håper vi på.